Peppa og Georg har på seg gummistøvler. De vil hoppe opp og ned i sølepytene. Peppa elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Georg elsker også å hoppe opp og ned i sølepytter. Se! Verdens største sølepytt! For en diger sølepytt! Peppa! Georg! Nå er badet klart! Pappa og mamma, vi fant verdens aller største sølepytt! Ja, jeg ser det! Fort opp i badet! Åh, kan vi ikke få leke ute bare litt til? Ho, ho, ho! Nei, dere skal bade nå! Bada! Ja, bading! Er ikke du og Georg søvnige? Nei, pappa! Vi er ikke søvnige i det hele tatt, Viggo! Om ikke Peppa og Georg er søvnige, så er jeg det. Jeg også. Før sengetid tar Peppa og Georg et bad. Peppa liker å plaske. Georg liker å plaske. Peppa og Georg liker begge å plaske. Nå er det nok plasking. Nå må dere opp og få på dere pysjene. Kan vi ikke få bli i badekarret bare litt grann til? Nei, nå er badet over. Nå må dere pusse tennene. Før de legger seg, pusser Peppa og Georg tennene. Ok, det er nok pussing. Opp i sengene. Jeg tror tennene våre trenger litt mer pussing. Når dere har lagt dere, skal pappa Gris lese eventyr. Jippi! Peppa og Georg liker eventyr. Dette er parken. Vi er fremme! Jippi! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker denne kjeppen for å nå den. Bare litt lenger, pappa. Vær forsiktig, pappa Gris. Ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg. Pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Se, den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa Gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere? Oi! Fort, Georg. Sett båten på vannet før motoren stopper. Georg liker trekke opp båten sin. Mamma, kan du trekke opp båten min? Din båt trenger ikke å trekkes opp, Peppa. Peppas båt er en seilbåt. Vinden blåser den framover. Jeg liker ikke båten min. Den gjør jo ingenting. Det er fordi det ikke blåser i dag. Kanskje den bare trenger litt hjelp. Jeg skal puste og pruste og blåse båten din av sted. Hurra! Den gikk veldig fort. Peppa liker seilbåten sin. Her er Peppas venn, Susi Sau. Hei alle sammen. Hei, Susi.
vil leke med båtene våre. Ja, med speedbåten min. Må den trekkes opp? Nei, den har batterier. Susis speedbåt må ha batterier for å gå. For en fin speedbåt. Unnskyld, fruen. Her er Hasse hund med bestefar hund. Hei, alle sammen. Hei, hallo, Hasse. Se på den nye julbåten bestefar har lagd til meg. Du, verden, det var fine greier. Hva driver den? Den er dampdrevet. Jeg bare slår på denne spaken. Wow! For en fantastisk julbåt. Her er Katrine Kanin med moren sin. Hallo, alle sammen. Hei, Katrine. Vi leker med båtene våre. Ålreit, da. Vær så god, Georg. Aviser skal i den røde bøtta, Georg. Nå som vi har samlet nok ting, så kan vi dra til gjenvinningsstasjonen. Jippi! Kom, så drar vi! Mamma Gris tar flaskene. Peppa tar blikkboksene. Og Georg tar avisene. Er alle sammen klare? Ja, Pappa Gris! Da kjører vi! Gjenvinne, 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 må vi gi bokser, flasker, avispapir. Gjenvinne, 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 må vi. Dette er fru Kanins gjenvinningsstasjon. Vi er fremme! Jippi! Hallo der! Hallo, fru Kanin! Er det gjenvinningsavfall dere har? Ja, det er det! Det er flott! Sett i gang! Hva er det fru Kanin gjør? Hun gjenvinner rustne gamle biler. Wow! Hvem kan si meg hvilken kasse flaskene skal i? Den grønne! Riktig! Og boksene skal i den blå kassen. Nå var du flink, Peppa. Georg vil gjenvinne avisene. Ok, Georg. Nå kan du ta avisene. Ja. Sånn. Nå har vi gjenvunnet nok for i dag. Ja. Nå drar vi hjem. Det er en mynt. Wow. Kanskje det er en sjørøverskatt. Vi kan lage en samling av alle tingene vi finner. Ja, vi legger dem i bøtta til Georg. Hva tror dere vi finner i denne kulpen? Det er ikke noe spesielt i denne. Det er alltid noe, Peppa. Se godt etter. Ja, det er noe der. Ja, det er en krabbe. Krabben klyper bestefar i fingeren. Så slem du er, herr krabbe. Se, Georg. Herr krabbe går sidelengs. Georg later som han er en krabbe. Peppa vil også være krabbe. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Klyp, klyp, klyp. Hjelp! Det er to slemme krabber som vil klype meg. Klyp, klyp, klyp. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Husj, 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 slemme krabber. Gå hjem til kulpene deres. Ja! Vi kikker i flere kulper. Hva ser du for noe? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hva mener du? Hvis du holder den inntil øret, kan du høre havet. Wow! Jeg kan høre havet.
Det var en fin konkylie. Georg, kan du også finne en konkylie? Her. Pappa og vennene hennes er i lekegruppa. I dag skal vi lage en tidskapsel. Hva er en tidskapsel? En tidskapsel er noe som skal vise folk i fremtiden hvordan vi levde. Hvordan da? Vi skal legge spesielle ting i denne boksen, og så skal vi grave den ned i skolehagen. Skal den vokse? Nei, Susi. Den skal ligge i jorda i mange år. Åh! Hva syns dere vi skal legge oppi? En tegneserie. Det er flott, Peppa. Musikk. Det er flott, Susi. En leke. Nei. En penge. Frie merker. En gulrot. Oh, ja. Du liker gulrøtter, du, ikke sant, Katrine? Jo. Alt dette er fine ting til å vise hvordan vi lever. Fru Gazelle, hvordan kommer fremtiden til å bli? Hvordan tror du den kommer til å bli? Jeg tror at i fremtiden så vil jeg bo på månen. Og alle vennene mine kommer på besøk. Og jeg kommer til å fly raketter. Hallo! Nå kan dere si noe på film til folk i fremtiden. Si hei til fremtiden nå. Hei, fremtiden. Her er jeg. Dere bor helt sikkert på månen alle sammen nå. Og drar på ferie til Mars. Og fly på tur i romraketter. Det er flott. Se der, ja, Peppa. Nå er du en tiger. Jeg er en tiger. Georg, hva vil du være da? Dinosaur. En dinosaur? Hva med en tiger i stedet? Jeg er flink med tigre. Jeg er en tiger. Det er jeg jo. Tiger sier ikke voff, voff. Hvordan vet du det? For tigre er store katter. Miau. Og jeg er en katt. Kara, kan du vise oss hvordan tigre er? Ok. Tigre kryper veldig, veldig langsomt. Og så hopp. Hopp. Tigre liker å slikke seg rene. Men best av alt, når tigre er glade, så maler de. Hallo, barn. Du store, alle er tigre. Og jeg lærer dem å bli ordentlige tigre. Hva vil dere små tigre gjøre nå, da? Dinosaur. Ja, det er sant. Vi må finne en dinosaurballong til Georg. La oss få ballonger til alle sammen. Hurra! Hallo, fru Gazelle. Vi vil gjerne ha noen ballonger, vi. Så klart! Jeg har veldig mange helt forskjellige. Kan jeg få en elefantballong, vær så snill? Vær så god, Peppa! Kan jeg få en kenguru? En løvetakk? En apekattakk? En papegøyetakk? Ja, alle dem har jeg! Og det viktigste av alt, vi trenger en dinosaurballong til Georg. Å, kjære, jeg har dessverre ingen dinosaurballonger. Å... Dette ser ut til å være en fin plass å spise på. Hurra! Det er deilig å være ute. Vi burde løpe litt rundt, så vi får trent oss litt. Jeg vil spise og så sove litt. Jeg vil i hvert fall ikke løpe rundt. Kanskje pappa burde løpe litt? Magen hans er veldig stor. Magen min er ikke stor. Men senere skal jeg løpe litt, selv om ingen andre vil. La oss spise. God idé, mamma gris. Jeg er ordentlig sulten. Deilig.
jeg ble så søvnig. Jeg trodde du skulle løpe litt rundt, pappa gris. Etterpå. Se, der er det en liten andeland. Mamma, kan vi gi hendene mat? Ja, dere kan gi dem resten av brødet vårt. Peppa og Georg liker å gi hendene mat. Mamma, jeg tror du vil ha litt mer. Det der var den siste brødbiten. De har sikkert fått nok. Og det var leit, fruen. Men vi har ikke mer brød. Hendene vil ha mer mat. Ja, sånn gikk det med pappa gris og treningen hans. Hva? Er dere der igjen? Peppa sa jo det. Det er ikke mer brød.